wanna go home for Christmas. Let me go home as it is. Det mer jeg tenker på det, så tror jeg man kan si det sånn at tar du bort alle referanser til jul, så er historiene vel så sterke, og problemene og utfordringene til alle disse ulike menneskene som sliter seg gjennom jula, de vi også er til stede 1. januar. Det har rett og slett vært et jævla drittår. Hvor lenge siden er det du har sett ungene? Jeg har ikke sett dem på 7 uker! Og det gjør det til en mye dypere film enn bare en ren julefilm. Når det er sagt, så må jeg også si at du får jo et veldig fokus og satt ting på spissen når det blir jul. Dette er også da første gang noen av bøkene mine har blitt filmet. Så jeg var selvfølgelig veldig, veldig, veldig spent, men jeg ble helt satt ut. Det var en sånn, jeg klarer nesten ikke å beskrive følelsen engang, men når jeg leste manuset til Bent, så var det sånn, jeg fikk gåsut når jeg leste manuset, så det, jeg har bare hatt minimalt innspill, og jeg husker ikke engang hva det var, så det har vært et utrolig bra manus fra første stund. Neste gang den alarmen går, da kommer jeg ikke, det er helt sikkert. Jeg har bestemt meg for å lemne henne, men du må gi ham litt tid bare. Det beste med å jobbe med, det er mange saker. Det beste egentlig er vel at han skriver så bra manus. Man får veldig mye utrymme av Bent. Han går ikke inn og talar om så mye man skal gjøre, utan det får man gjøre, så har man et samspill der på noe sett. Det er ikke så gøy å være med på en film der en regissør har et eget stempel og har sin eget univers. At man har, det er en sjel i det, på en måte. Noe gjenkjennbart selvfølgelig med min smak og ting jeg sikkert har gjort før. Pappa. Fra pappa? Oi, gutten min. I wanna go home. Let me go home as it is. I wanna go home for Christmas. Let me go home as it is. I wanna go home. Men alle vil jo nå sette filmen opp til jul, som betyr at jeg må rundt og gjøre presse i, ja, stort sett alle europeiske land i løpet av 2 måneder. Så det er veldig hektisk. Så største ønske nå er å komme hjem til jul.